Her var jötan lov til å verja seg. Sjåan til det her. Ta du futjendar rundt det som tunner svorn og futjendar og tar ivelusa til. Ta gjør ivelusing at tar vilja tøyna Israel, deia iver Israel, bla bla bla. Og tar senda dagliga og i sånn herendun dagliga raketter inn i kvart 900 om dagen. Raketter. Så det ikke bare folk som gjør motmæle til noe sånt. Da jødene kom atter hjem til sitt land, da søvde noen araber her skav av skruver vi viskestikk på høttene. Det kallar det palestinensarer. Det ikke annet enn filister. Og tar øye ikke Israel, tar omgang 8. Tar arabiske nomader, tar sitte her, og tar jødene ikke vært hjemme, og i sin land til lenge tog. Det var alt forfattelig, da det kom atter her, hjørnet måtte veltes av nødgen, alt måtte bygges opp her, vær ikke. Folk var her, men det var like øye som andre stedene. Så jødene kom hjem etter, og alle landet ble stående, så kjøpte de land. De kjøpte land her. I 1840 og 1920 særlig, og så i 1948, 14. mai, var ikke det, 14. mai, 18. april. Da ble Israel endurstående. Vi løyvi og signing fra The Balfour Declaration og ST Ranen Øsne, som tar var stående. Og tar så veri her, og tar avloppner atter, og god og givet dem siren hverja fer. I 23 kroner var 6 araber land, og de landene talte til sammans 50 millioner folk, og Israel 2 millioner ta. Og tar du en så luttland her, tar du kjøpt seg gommel våpen fra og gamla tanks fra sånne hønsbardeia. Altså, tar hatt unch. Ta. Eller hvordan ta den første krutjen, kanskje ikke tjeitrusj var der bedre fyre. Men tar vunnet øysen ta. Og 6 dager krutje øysene. Det ikke til at jødene goder først heim og tar nuvarande tilstande, tar nuvarande støv, tar høytner og tar opprørsker og goder krakt ut der. Først heim, løytar heimater. Ikke for nu trångtar tøyen, ta i antikrist for i møte i Israel, og Israel ordentlig i en trångstøv. Ta skulle færre og bia til Herren. Bia til Herren, som til Herrens. Som Zakaria 12 sier Ber i Herrens års iver Israel, sier Herren, som tener ut himnanar og leggur grunnvød gjerrarinnar og myndar andamanns innan ui honom. Så jeg vil gjøre Jerusalem til et nøtranar byggar, ifri öllum folkene rundt omkring, ta i tar skulle være i kringsettingene,
bæði møti Juda og møti Jerusalem. De skulle omringa Israel, Juda og Jerusalem. Og Jerusalem skal være et nøtranar bikar. A cup of trembling. Ja, det vil si at du kan ikke halda det. Du får nøtra til du fast vitta. Til du fast vitta. Og i today vil gjøre Jerusalem til en byresammanstøyn, en tunganstøyn, for alle folk som ikke kan lytta. Du kan ikke få ved til, du må bare lette det være. Alle som byrer seg vid hånden, støynen, skulle være skorne i stykker, takk og lov. Så tar de til ST og alt det patche her, at det høytene revrende satans lorste ST, som det i det, der begynner vi rett her i huset. Begynner kanskje at de omgang til hent atter, men hva er det blivet til det? Og størst asen, størst skjepelse. Skulle være skorne stykker til at alle folk gjerrerne vil savne sammen med honom. Vers 6. Og i today vil gjøre landstjørene av Juda som en eldsgrygve mittel verens, og som en eldsfakkel i en bunte, og tar skulle opptære alt folk rundt omkring tøyr, opptære dør, fotta dør av, vina høyre hånd og vina vinstre hånd, og Jerusalem skal være bo i atter i sin egna plosse enn ta i Jerusalem. Hvordan tar fotot der av? Tar byggve her, tar så som var ikke kvett, tar duppa seg opp, og så blir det allåpner, ja, det krutsk? Ja, så det krutsk. Så sarla vi det konsulter. Vi fotot det av, brenner det opp. Hvordan da? Jo, vi gav raketten og sånt. Og ta rekka vel, og mot rekka vel. Og i en krukstøv så blir jeg alltid for Israel. Jeg blir kvanta for Israel. Jeg god med verja der. Og det gjør han. Og så skal alt Israel være frelst. Vers 9 og 20. Og det skal bare av til det at jeg vil søke et øya allar tjaunar som kom mot Jerusalem. Det er øyne for alla tjaunar kom mot Jerusalem. Nå det kommer atter, og så får alla tjaunar opp mot Jerusalem. ST Østni, Russland og alt det der, det var Israel verger seg, han har skått tvær araber der, altså. Jeg ser araberne bare om det. Hvis araberne gjør Israel fri, så får de fri. Men kommer der med dem her, må jødiske soldatene bare skjøte der, bare ikke med egne. Det kan si hva du vil, det er litt spett. Krutsk. Det kallas ikke mor, det kallas sjálvforsvær. Sjálvforsvær. Hva er Israel loppja av? Hvert land er Israel kan loppja av sjálvt? Nu tar det nu suttja til at Iran flyter fullt av våpen iver til Syria. Så gjør det sånne sniferier midt 12 morgenen flikva lagt og færa og bomba bare til støyen her som tar vite at Iran har gans under våpen. Bomba en 2 hus her. Tar snilt det der. Så stendte det, og jeg vil hedla oppa hus Davids og oppa uibygvar Jerusalems, Noar og ombøninga andan, og tar skulle hitja oppa med, som tar av gæta. A gæta til å gjøre håla, pierced. Og tar skulle harma han, og ein harmar iver hans øynasta son. Og tar skulle være i borsklaga iver han, og ein som i borsklaga iver hans fyrsta fødda. Det skulle være trångt her, det skulle være omringa her, og Gud skal hetla iver der
nåar og ombøninga andan. The spirit of supplication, to make supplication til at ombøna, gjøre ombøning. Og så skulle de hitja på han. De skulle fære at hitja til Jesus. Ja. Og så skulle det harmast, og i det skal være mykje harman i Jerusalem, og så harman hata Drimmons og i Megiddons dale. Og så kapittel 13, vers 8, og i det skal være en kjelda åpna for huset Davids og for utbyggven Jerusalems, for synd og for eurønsko. Hva merker det? For det er kjeldan til Jesu blod. Åpna for utbyggven David, og åpna tøymen til at ta har god vent at sitt fokus til Israel. Og derfor skal det komme at ta i nøye tøyen, kyrkjenar tøy at enda. Vi nærskast tøy nu. Ja, halleluja. Så ikke til å si, så stod Israel 1000%, ganga tjej. Ja. Ja. Kan du bare til fortelle? Jødene, tar skulle alle komme. Tar skulle alle komme. Romerbrevet, tar skulle alle komme, altså, alle komme til Jesus. Det stender her i Romerbrevet 11, 25 og 26. Og forstått nå. Til at jeg vil ikke prøve at tid skulle være avvitende om dette landarmål. At ikke tid skulle være viser og tykker eknometingen. Blindløyge parstvust hendur for Israel. Inntil høytningarna fytling kommet inn. Så nekker høytningar som god for å frelse tar kommer inn i Guds rydde. Og så skal alt Israel være frelst. Så skal alt Israel være frelst. Det var det som løser her til Zakaria 12. Eller var det 12. Og så skal alt Israel være frelst. Og så skrivas det endur. Ut fra Sion skal komme utfrujæren, og skal venda bort av godlig løyga fra Jakob. Halleluja. Amen.